Hallo alle sammen, og velkommen til en ny daglig dose. Det blir vel tre daglige doser da, med Modern Warfare 3. Fordi jeg, ja, det blir tre fordi jeg glemte. Jeg var litt opptatt, jeg var opptatt i hvert fall, de to dagene jeg glemte det. Og game mode jeg har fått anbefalt, det var jo, fikk jo tre stykker fra bare deg, Dogukan. Så takk for at du sendte noe. Posta noen kommentarer her. Jeg håper at flere gjør det på denne videoen her, eller i hvert fall i fremtiden, så jeg får litt flere alternativer på hva jeg kan gjøre og... Ja, det håper jeg. Det hadde vært skikkelig kult. Wow, hvorfor brukte jeg automatisk den klassen der? Åh nei, det er infektet, ja. Ja, ok, det varte skikkelig lenge. Jeg joiner en som bare, last survivor, og så bare, oh my god, what the hell am I gonna do now? Og så ble han der du den drept, og så bare, whoosh, throwing knife to the face. Ja. Ah, jeg fikk PP90M en marksman da. Det er jo greit. Jeg spilte litt mer siden siste episode, jeg er vel 37-38, noe sånt. Noe sånt nå. Ja, snart 38. Så ja, jeg har spilt litt, og jeg har mini-tanksen min. Som jeg er skikkelig keen på å vise frem forrige gang også. ja, hva mer er det å si? Det er ikke så veldig mye å si akkurat nå. Og jo, jeg kan jo forresten si at jeg filmet jo 25 minutter i sted. Så feilet jeg, for jeg hadde ikke skrudd på mikrofonen min. Så det var skikkelig morsomt. Det er det som er det morsomste når man filmer. Å feile sånn, og så må du filme alt på nytt. Så det er vel andre gang jeg filmer noe greier. Jeg bruker jo så vidt jeg PP90M'en da. Jeg har én glass med den, men det er liksom... Det er eneste jeg bruker av den. Tracklende sørsel, fornøyde med Axel Expression. Det er jo greit å vite. Den her... Det her kommer til å være en veldig lang episode. Rundt 30, mellom 30 minutter og 45 minutter. Fordi jeg glemte jo... Ja, jeg var opptatt to dager, så da kunne jeg ikke ta de to dagene. Da må jeg bare filme om igjen på en måte da, hvis man kan si det på den måten. De to dagene. First blood! Og jeg liker det at jeg fikk et kill, og så bare... No fuck you. Åh, come on! Det var jo sånn seriøst et kill, da. Sånn, ja. Åh, kødder du med meg? Han dukket så jeg ikke fikk det killet. Wow. I am the best player in the world right now. Wow, hva var han? Han stod der, ja. Charge at me, bro! Ok. Kødder du med meg? Seriøst. Det der er bare... Seriøst failure. Løpe. Åh, det så ut som om jeg skulle treffe. Nei. Oh, god. Yes. Oh, yeah. Ah, yeah. Wow. Yay, Delta Squad eliminated. Your work is appreciated. Well done. We did it this time, boys. Hvor var det han der duden der var da? Der duden hans bare... Die, bitch! Wargasm! Yay, jeg fikk 900 poeng. Jeg var først infektet da, det suger. Bortsett fra det at det var sånn... Weird bug, sånn at jeg kunne bruke skyttevåpen i sånn 3 sekunder, og da rakk jeg drepen ut, for jeg var rett bak han.
Det var skikkelig morsomt da. Type 95 på Dome, sier jeg. Ok, så ja, jeg må jo si hvilke game modes jeg fikk satt inn. Jeg fikk sendt inn game modes, ja, Infected, obviously. Så fikk jeg Search, eller jeg regner med med det som endte Search and Destroy. Og så fikk jeg en Team Deathmatch, men det har jeg jo, ja. Har jeg jo spilt første episoden, så det skal jeg ikke gjøre. Men jeg kan ta Kill Confirmed som siste. Så da bare tar jeg en runde til her med, oi sånn. Med en runde til med Infected heter det jo selvfølgelig. Jeg tar en runde til nå med Infected, og så etter det så tar jeg vel en runde Search, en eller to runde Search. Spørs hvor lange de er. Yay, det er en som nettopp har ja, Prestige. Jeg klarer ikke huske ord, sånn, når det faktisk gjelder. Det er sånn det er nå også. Det er sånn, det gjelder å huske hva det der betyr, og så bare nope. Infinity. Han har jeg spilt med før. Han med Mario og so intense rainbows. Og ja, en litt interessant ting. iPhone 5 kom ut i går kveld. Jeg satt jo også på streamen. Og så, ja, og så en ting jeg har. Nei, nå bare blander det, jeg skal sitte senere. iPhone 5 kom ut. I could not possibly care less. Seriøst, bry meg ikke. Det er en større skjerm. Og så er det en iPhone. Det er det eneste. Det eneste jeg kanskje bryr meg litt om er iPod'en. Den der iPod Nano, re-nano-nanonized. Eller noe sånt nå. Completely re-nanonized. Det er sånn, what? Og så leste jeg at under sånn der framvisningen, så hadde han salesman eller noe for Apple. Han hadde sagt at the earbuds are designed to flow the sound into the person's ears. Ja, det var jo veldig logisk. Det bør de være, hvis ikke så funker det ikke som de skal. Hvis det er noen som ikke kan engelsk, hvis det er noen som ikke kan engelsk som ser på det her. Jeg vet ikke om dere egentlig helt bør. Det her tok for jævlig lang tid. Det var fuck det. Leave lobby. Bare gå over til Kill Confirmed med en gang. Her er sniperklassen min, Didrik. Du som var interessert i sniperklassen min. Jeg skiftet ham på den. Ja, ja. Men, i hvert fall. Ja, det er litt. Til dere som ikke vet. Kan engelsk, så betyr det da at hodetelefonen er designet sånn at lyden går inn i øret til personen. Det var jo egentlig. Det bør de være. Hvis ikke så er det ikke hodetelefoner. Så hvis han med det mener at de forrige ikke var designet for å gjøre det, så var de forrige Apple-hodetelefonene helt på trynet. Det var det jo også forresten. Det er jo en grunn til at jeg kjøpte meg et ordentlig godt headset. Ja, SteelSeries Cyber. Ja, lag. Og det er så digg med den her. God dang it. Oh god dang it. Oh yeah. Prøver å quickscope, men feiler på quickscope. Oh god. Det var han, ja. What the hell, hvorfor spawner vi på den siden her nå? Nei vel. Nobody cares. Oh god! Kødder du? Jeg prøver å spille bra, og så bare nope. Thou shalt play good games, I guess. You could say. Der ja! Å fy. What the hell? Var han fiende? Kødder du? Jeg merker at jeg ikke. Jeg hadde ikke peiling. Å fy!
Hva er det for noe? Ballistic vest. Enemy vest, you're being spotted. Yay! I am getting killed. I just got killed. And it felt so good. I just got killed and I don't know what I'm doing because I'm being shot and I died. Again. Come on. Kødder du meg, det var verst. Kødder du? Come on, I know you're there. Enemy UAV identified. Ja, prøvde i hvert fall. Oh yeah! Looking at the scores and getting killed. Oh god. You're going down. God! Dying is fun. Don't you agree? God dang it! I suck at sniping in this game. I suck at sniping in generally every game. So I can't just say that I suck at sniping in this game. Host migration! Jeg vet ikke om den granaten sprenger eller noe etter at det har vært ny host migration. Det får vi se da. Sneaker over det, så rager jeg. Ja, den gjør ikke det. Oh god. Stunner meg selv. Oh yeah! Final stand. You get a second chance. Basically, I'm getting killed. I try to do this shit correctly. Payback! Fikk jeg ett kill. Are you fucking kidding me? Det var sånn, oh god! Yay! Hva skjer med host migration da? Andre på en battle! Aldri sett så mye host migration før. Jeg løper rundt med håndpistolen min og skal stunne dudes. Oh snap! I actually hit that guy and he like actually killed me like... Whoa, I fikk en hit marker. No scope. Well, there is a scope on it, so... It's not... Come on, get out. Oh, are they friendly? Yeah, jeg stunnet masse folk og fikk assists. Tror jeg. I hvert fall en assist. Explosive decoy. Det var sånn. Perfekt sniping spot.
til akkurat den der campingspotten der. Oh god! Oh god! Oh my god! Håper noen tar explosive decoy, for det er jævla morsomt. Come on! Poke your head out. Oh yeah. Frag grenade. Sånn, ja, jeg dreper faktisk. Jeg dreper jo faktisk litt folk nå. Ah, jeg tror vi taper. Oh yeah! Ingen har noensinne tatt airdrop trappen. Oh, I wonder why. Åh, kødder du med meg? Det var sånn type hit marker in the foot. Så var det en nope. And we will tell you we're the best. We are the best. Just not like footish. Total aimbot. Mind ya. Manja! Oh, jeg hadde sugen team. Ingen fikk positiv KD. Sniper kills mot scoped kills mot flashbang hits. Fikk jeg noe nytt på den? Nei, du rekker, jeg fikk noe nytt på submachine guns. Ah, jeg har hatt noe nytt på submachine guns. Sånn, da var det en match til da. Ja, siden det bare skal være sånn, så bare... Jeg vet ikke hva jeg skal ta. Jeg tar free for all! For jeg suger free for all! Sånn, skal vi prøve med PP90M1. Med kick og silencer. Nei, vi kjører red dot. Red dot. Unselected silencer. Classic. Secondary handgun P99. Lethal frag. Bla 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 bla. Strike package, assault, med UAV, predator, missile, attack, helicopter. Sånn. Skal vi prøve det her skyte, ta-ra-ta-ta-ta-ta. Prøve den der skyte. Jeg spiller med en dude som heter Fredrik, behind enemy lines. Mario. Jeg vil vite hvordan man får tak i Mario. Jeg har ikke Mario. Det er en fyr med penis. Så er det Kraken Skulls. Jeg liker fortsatt minitanksen min. Low profile, den har jeg også. Den suger. Highlander. Yay! Norsk dude. Blister. Kenneth. Ok. Lights out. Jeg glemte å... Recon makes all your explosive damage pinch your enemies and the minimap makes them easier to find. Herp, derp, det er jo koselig. Siste match, gutta, her må det gjøres bra. Ja da, lockdown. Ikke det mappet jeg er best på, for å si det sånn. Ja, skal vi se. Waiting for other players, det er den der. Å fy. Noen drept noen! I'm afraid of this shit. Whoa, what the?
Usch. Yay. Tok han. Løpe. Kom igjen. Yay. Tok han òg. Oh god. Oh yeah. I killed you, Blister. You were just a blister in the mud. Oh yeah. Killed by some random dude. Oh yeah. Stun grenade for the win. Stun grenade is cool, that is that guy too. Og jeg dør. Ok, are you effing kidding me? God. Oh yeah! Løp. Åh, ikke på meg, nei. Sånn. Ok, glem det jeg sa mot PP. 90 men ikke er bra. Yes. Oh god. Cobra. Oh yeah. Det var vel ikke han jeg egentlig så etter. Oh yeah. I got killed by that guy again. Oh god. Oh god. Oh god. Enemy UAV spotted. The random frag. Som ikke drepte noe da. Jaha, ingenting over der. Ja, ok. Blister, what the hell is it you're trying to do? Aww. Åh, kødder du. And we respawned, took it down. Enemy UAV spotted. Oh, fucking hell. Oh, pfft. Wow. Det sprang sånn. Rett til siden av der vi er i løp. Å fy. Å yeah. Pst, kjøttboller. Oh yeah. Juiced. Løpe. Løping er fett.
Løping er fett. Til alle som sier nei, så er det faktisk feil, fordi løping kommer deg, får deg emosjon, så du overlever. Oh, det var sånn der, scary. Hva skjer med at alle får Cobra og sånt, og jeg bare... Ah, yeah! Yay! Panda! Oh, yeah! Good game. Fush. Jeg synes jeg gjorde det bra, jeg. Femte er liksom ikke dårlig. 500 poeng. Det var en tid hvor jeg var grei. Ja, men... Oh, Quick Draw Pro! P90, yay! P90 er digg våpen. Hva er sånn title? Quick Draw Pro. Yay! Ja, men anyways, det var dagens, eller tre dagers daglig dose med Modern Warfare. Takk for at dere så på. Man går ut.